Gloria. Så jobbar du draget helt ut. Kjempebra. Det var lett. Lett. Hele veien opp. Kom igjen. Ja! Ja! Hold! Ja! Ingenting. Bestemt det nå. Kanon! Så jobbar du på draget. Kjempelett. Bestemt å hake nå. Ja. Nå. Kom igjen. Opp. Ja. Så nå bestemt det nå. Bestem deg. Bestemt. Bakover, mann. Nei.